sted. Klar. Samantha Henry Robinson et relativt nytt navn, men overbeviste I på 100 meter B-finale før stemme begynte på TV I dag, og gir her til Karen Stewart, som jo en meget rutinert løper. Her raser hun nedover den borte langsiden, passerer Ukraina ved inngangen av svingen. Schweiz også bra med på de to første etappene. Men så det vel Alan Bailey fra Jamaica USA, og så var det en dårlig veksling for det laget I bane 4. Og Ukraina, som har Briskina på siste etappe, den presser Mikkel Barber, men det blir vel amerikansk-jamaikansk seier I bane 5 og ny banerekord, hvis man kan si det, etter en sånn mikstafett på 42-51.